God morgen. Jeg tenkte jeg skulle bare si at i gamle dager, før krigen, så var jeg stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Jeg kommer ikke til å snakke det jeg slutter med. Jeg er her som statsviter, men noen av erfaringene fra politikken kommer jeg til å ta med meg. Men det jeg kommer til å si i dag er ikke ideologisk eller partipolitisk, det er med bakgrunn i faget mitt. Og faget mitt er demokratireduksjon eller demokratisk tilbakegang. Og grunnen til at jeg er opptatt av det, er egentlig ikke fordi jeg er så veldig opptatt av demokrati. Grunnen til at jeg er opptatt av demokrati, er fordi jeg bryr meg om sikkerhet. Og det er det jeg skal snakke litt om i dag. Hvordan demokratireduksjon i andre land påvirker oss og vår sikkerhet. Jeg skal snakke litt om hvordan demokratier bygges ned. Hvorfor de bygges ned, om hvorvidt det er vårt problem. Nå har jeg jo kanskje avslørt litt om at jeg kanskje synes det er vårt problem at andre land bygger ned sine egne demokratiske strukturer. Om det går an å gjøre noe med det. Men først, en liten film. Siden det snart er jul, så er det en liten sånn... av og til så hadde vi sånn filmvisning med klassen, der alle bare kunne slappe av og se litt på film sammen. Så nå tenkte jeg skulle... Vi spiller en liten film om krigen og hva det handler om. Fordi nå, når vi begynte dette kurset, så forholdt vi oss til én krig. Nå forholder vi oss til to. Minst. Grunnen til at jeg skal vise denne filmen er fordi at jeg er veldig redd for at vi nå er i ferd med å få en situasjon i Norge der situasjonen er min og din krig. Hvis dere ser på debatten om hvordan diskusjonen går i sosiale medier om krigen i Palestina og på Gaza, så går diskusjonen litt som om, hvis den diskusjonen går for langt, så går den litt som om at det er forskjell på krigene, om at det er forskjell på engasjementet, om man skal ta et skille eller at det er et likhetstegn mellom deg. Jeg skal snakke litt om propaganda senere, men en av problemene med debatten i Norge er jo at det nærmer seg sånn at det er min og din krig. Og oppmerksomheten er nå rettet mot Gaza, men nå skal jeg rette oppmerksomheten mot den andre krigen. Yes, it is extremely important that we as politicians make sure that our countries provide support to Ukraine. And not only provide support to Ukraine, but provide substantial support to Ukraine for a long time. And that will have a price. And partly the price, the sanctions are important, but also of course the military support, but also the humanitarian support, economic support, that has a price. But the price of not supporting them is much higher. Partly because for me this is a moral issue. This is about a sovereign, independent nation with more than 40 million people living in Europe, which is brutally attacked by a big power, Russia. If you don't react to that, and after you have seen what happened in Buja and other places, it violates my understanding of, what I say, decent behavior of neighbors and friends of Ukraine. So of course, yes, it has a price. But not to act. And just let that brutality continue, and let that brutality of Russia be awarded, is for me a higher price. Second, it is in our interest to help Ukraine. Because you have to understand that if Ukraine loses this, that's a danger for us. That will make Europe even more vulnerable for Russian aggression. Because then the lesson learned from Georgia in 2008, from annexing Crimea in 2014, starting to undermine Donbass in 2014, and then the full-fledged brutal invasion by President Putin in February, is that they can just use force to get your will, to re-establish an idea of spheres of influence, where big powers can decide what smaller neighbors can do. And that will make all of us more vulnerable. So even if you don't care about the moral aspect of this, supporting the people of Ukraine, you should care about your own security. So therefore you have to pay. Pay for the support, pay for the humanitarian aid, pay the consequences of the economic sanctions, because the alternative is to pay a much higher price later on. And then remember one thing, yes we pay a price, but the price we pay as the European Union, as NATO,
is a price you can measure in currency, in money. The price they pay is measured in lives lost every day. So we should just stop complaining and step up and provide support. Ok, slutt å klage, begynne å betale. Så det var krigen. Den kan vi fremdeles vinne. Og det en fordel å vinne den, fordi at vi har ingenting å tape. De store, altså stormaktene, har jo sagt at dette her en krig mellom demokrati og autokrati. Da har vi jo ingenting å gi. For hvis vi gir litt, så har vi på en måte gitt alt. Og den krigen, den kan vi fremdeles vinne. Men det som ser vanskeligere ut, er det jeg skal snakke om. Kappløpet mellom styresettene. Fordi vi har egentlig allerede tapt. Det er flere autokratier i verden enn det er demokratier. Autokratiene misbruker teknologi mot sine egne borgere og oss, demokratiene, i stadig raskere fart, og i en raskere fart enn det vi som demokratier klarer å stå imot. Fordi at vi har jo for eksempel regler og restriksjoner som autokrater slipper å forholde seg til. Propaganda, løgn, er for det første billigere enn vold, og går raskere enn sannheten. Og i mange land så er løgnen tatt igjen sannhet, og da går det ikke an å få ketchupen tilbake på flasken. For eksempel på Münchens sikkerhetskonferanse i februar i år, så det handler jo egentlig om kulere krutt og våpen og sånn. Men i år så handler det om menneskerettigheter og FN. Og NATOs nye strategiske konsept. Og der så er kognitiv krigføring en del av det. Da sa representanten fra Moldova, hun brukte sin taletid på å si at jeg trenger hjelp av NATO. Og det jeg trenger hjelp til er å reetablere sannhet i mitt land. Det finnes ikke lenger. Det er ikke mulig for meg å fortelle historien om Moldova, om krigen, om Russlands posisjon, om USAs posisjon. Det er ikke mulig for meg å fortelle sannheten, fordi at propagandaen fra Russland har tatt meg igjen. Hva skal man gjøre da? NATO har satt kognitiv krigføring i sitt strategiske konsept. De har sagt at de skal gjøre ting for å prøve å forhindre det. Men det er ingen virkemidler for å få ketchupen tilbake igjen på flasken enda. Så sannheten er vi tapt flere steder. Men det eneste håpet da, det som gjør at vi fremdeles kan ta litt igjen i kappløpet, er oppslutningen om demokrati som styresett. I Norge nå, så vet vi at 13-åringer vet mindre enn før om demokrati. Det er en sikkerhetstrussel mot oss. Fordi at det er de som skal arve dette styresettet, det er de som skal slåss for det, gå i militæret for det, betale skatt for det, og ikke minst kjenne igjen hvis det er noen som kommer og stiller til valg og ønsker å bygge det ned. Det er en sikkerhetsrussel. Det er ikke så lenge siden, egentlig, at nazistene marsjerte i gatene her og tok over institusjonene våre. De vant valg. Demokratisk tilbakegang i tall. Så en av de tingene som er veldig viktig å ha med seg, er at vi er i mindretall. Om ikke sånn litt i mindretall. Når jeg sier vi, så, eller med dialekt, så mener jeg liberale demokratier. Vi er i mindretall. 13% av verdens befolkning bor i dag i et liberalt demokrati. 13%! Det er så lite. Det er veldig mye mindre enn for eksempel 23%. Det er veldig mye mindre enn 45%. Altså skjønner dere, grunnen til at jeg bruker tid på å ta det her inn med teskje, er fordi at vi er nødt for å forstå at vi er i mindretall i FN, vi er i mindretall i Europarådet, vi er i mindretall overalt, vi er i mindretall alene, vi er i mindretall sammen. Den erkjennelsen der, det er den som har vært for svak for lenge. Det er den erkjennelsen som gjør at, herlighet, når vi lagde disse institusjonene, når vi lagde FN, når vi lagde EU, når vi lagde Europarådet, så var det ikke i vår fatteevne at noen ønsker å bruke de institusjonene mot oss med vilje. Det er jo det som skjer nå, fordi vi er i mindretall, fordi erkjennelsen ikke er til stede. Det er derfor Kina får flertall for en resolusjon i FN som sier at menneskerettigheter kan relativiseres opp mot økonomisk vekst. Hva er det? Da er det et eller annet som begynner å skje,
hele ommøbleringen av de institusjonene som der for å sørge for vår sikkerhet. Ok, det desember, det mandag, likevel, noen tall. 42 land var liberale demokratier i 2012. I dag i 2021 det 34. Ikke talt så få siden 1995. 1995 føles veldig kort tid siden for noen. Det faktisk ganske lenge siden. Med den minst populære styreformen. Den mest populære styreformen lukkede autokratier. I 2020 var det 25 lukkede autokratier i verden. I 2023 var det 30. Nei, 2021 var det 30. Altså, 44% av verdens befolkning bor i et elektoralt autokrati, altså et land som autokrati, men gjennomfører valg for sin skyld. Ok, hva det som demokrati da? Folkestyre på en måte, ja, men det litt mer enn det. Det noen som har en god definisjon av demokrati? Veldig bra, det tyder på at det ganske mange statsvitere her. Statsvitenskapen jo egentlig en livslang konkurranse i å prøve å finne den beste definisjonen på demokrati. Så dere kan velge hvilket som helst. Men den må inneholde en del ting for at den skal bety noe. Så demokrati jo ikke at alle får viljen sin. Men demokrati at alle kan demonstrere for sin vilje. Organisere seg for sin vilje. Kjempe for sin vilje. Skrive om den. Snakke om den. Til og med utøve sivil ulydighet for den. Men det å få gjennomslag, det at alle får gjennomslag, det gjør man jo ikke. Men demokrati et system der det går an å kjempe for det man tror på. I et demokrati så gjennomføres det valg, men forskjellen på valg i et demokrati og i et autokrati at hvis du taper, så går du av. Det en konsekvens å tape valg, nemlig at du ikke skal bli sittende. Og valgene skal være frie og rettferdige, det bruker man veldig ofte. Men hva betyr det egentlig? Jo, det betyr at alle skal ha muligheten til å stille til valg, alle skal ha muligheten til å vinne, og at alle kan tape. Og at konkurransen mellom partiene fri. Og så en av de viktigste tingene for demokrati at den setter grenser for makt. Det det som hele poenget med å ha en høyesterett, det som hele poenget med å ha en fri presse, det som hele poenget med å ha organisasjonsfrihet, det at bare fordi at du valgt inn som folkets representant, så betyr ikke det at du kan gjøre hva du vil, heller ikke med styresettet, med domstolene og så videre. Og du må akseptere og risikere å få kjeft i avisen, av organisasjoner, og du må faktisk fremdeles også gi penger til de organisasjonene som kritiserer deg. Det må være mindretalsrettigheter, en rettsstat, ytringsfrihet og organisasjonsfrihet. Ok, så demokratier verdens beste styresett. Det høres barnslig ut, men jeg sier det fordi det sant. Demokrati representerer frihet for de som bor der, trygghet for de som bor der. I et demokrati så det mulig å kjempe, det mulig å leve fritt. Det også mye enklere å tjene penger i et demokrati. Og det mye større, mindre sjans for at det blir krig i landet du bor i. Så demokrati jo en kjempefordel. Hva det som gjør at det går tilbake da? Hvis det så bra. Det fordi at noen tjener på det. Demokratisk tilbakegang alltid toppstyrt. Det ikke alltid man kan få inntrykk av det når man følger med i den offentlige debatten. Til og med norske stemmer som sier at nei, grunnen til at demokratiet går tilbake i Polen og Ungarn og sånn, fordi at det blitt litt mye. Det blitt litt mye. Hva mye? Nei, det blitt litt mye sånn homofili rettigheter og abortspørsmål og sånn, og nei, folkene der, de har egentlig aldri hatt en demokratisk tradisjon, så kommer jo aldri det bli noe demokrati der. Det jo bare tull. Demokratisk tilbakegang alltid toppstyrt. Det aldri noensinne vært et land som har gått tilbake på en demokratisk indeks, fordi det har vært en folkevilje bak det. Grunnen til at demokratiet går tilbake at sånne folk som det, altså bestevenn Viktor Orbán fra Ungarn og Donald Trump, synes det irriterende med maktbegrensning. Derfor går demokratiet tilbake. Ikke fordi at folk vil det. Tvert imot, folk ønsker demokrati. Det de som på toppen som synes det litt irriterende. Særlig hvis de taper valg. Derfor jo Viktor Orbán rigget det sånn at han nesten aldri kommet til å tape et valg noensinne igjen. Donald Trump synes det var litt vanskelig å gå. Men nå det jo sånn at Donald Trump kan risikere å vinne valgen. Hvorfor det? Er det sånn at amerikanerne helt idiot, eller? Nei, det ikke det. Det fordi
Jeg spurte han som var valgkampstrateg for Donald Trump om hvordan han hadde fått verdens rikeste reality-stjerne til å bli president i USA. For jeg tenkte det var litt å lære der. Jeg var jo fremdeles politiker. Jeg skulle stille til valg og sånn. Og så, ja, så jeg gratulerte han med valget. Jeg møtte han på sånn middag. Gratulerte han med valget og så spurte han om det. Og så sier han, it's so easy to win elections. I can't believe more people don't do it. Ja, ok. Greit. You just have to make the people cheerful and fearful and use both feelings. Du må bare gjøre folk glad og redd og bruke følelsene de er smutte. Og det noe av det ekleste jeg har hørt om politikk noensinne. Fordi det ikke politikk. Det bare makt. Da søker du å vinne valg, ikke fordi du vil gjøre folk sine liv friere og bedre. Da søker du makt fordi du vil ha makt. Og det litt vanskelig for meg å forstå hvor du egentlig vil bruke all den makten til. Men du vil i hvert fall ha det. Så demokratiet går tilbake fordi at de på toppen tjener på det. Og måten de gjør det på er ganske likt. Det kommer jeg tilbake igjen til. Jeg viser dette bildet her, fordi at dette her ikke noen. Dette her stormingen av kongressen og stormingen av kongressen i Brasil. Det Donald Trump ville var å få folk til å tro at det var en folkebevegelse som sto bak han. Det var jo ikke det. Grunnen til at han ble nominert til president i USA av republikanerne var fordi at det var veldig mange rike folk som så seg tjent med at han skulle være deres kandidat, stilt som betalte valgkampen hans. Så brukte han den valgkampen til å gjøre folk blie og redde, og brukte de følelsene mot dem. Og så spilte han på en usikkerhet som var helt reell i USA. Globaliseringen hadde begynt å jobbe mot dem. Jobbene hadde begynt å forsvinne. Mange som ikke hang med på utviklingen. Det ikke gratis utdannelse. Det ikke like enkelt for alle å klare seg. Den amerikanske drømmen knust for veldig mange. Veldig mange skuffet og føler seg forlatt. Og den følelsen der misbrukte Donald Trump til å få ganske mange til å tro at det var de selv som hadde bestemt at de skulle storme kongressen. Og jeg sier ikke dette her, for jeg mener at de dumme. Jeg sier bare dette her fordi at kognitiv krigføring ikke er tull, og det kan brukes mellom land, og det kan også brukes internt i land for å få viljen din, eller skape en folkebevegelse. Så det å bli, ikke ta bildet og liksom bruke dette hjemme, men det å bli autokrat er ganske likt. Det skjer ganske likt. Vi sier veldig ofte at tilliten er det nordiske gullet. Det det jo. Men det gjør oss også ganske sårbare. Det viktigste man må gjøre for å bli autokrat er å redusere tilliten mellom folk. For tillit gjør jo at det mulig å bygge videre på demokrati. Tillit gjør at for eksempel jeg betaler skatt, for jeg tror at du betaler skatt, og så kommer det en buss. Tillit betyr at man stoler på domstolene, man stoler på pressen, man stoler på politikere, på politiet. Men hvis man begynner å redusere tilliten mellom folk og begynner å fortelle historier om at det egentlig er en slags skjult elite som har en agenda som jobber mot deg, så er det jo selvfølgelig viktig å si at det finnes jo helt reelle interessemotsetninger også i demokratier. Det det som politikk. Det sier ikke at det ikke finnes interessemotsetninger, men når noen skaper dem med vilje, kan det være med på å redusere tilliten mellom folk. Og når folk slutter å stole på hverandre, så er det enklere å slutte å stole på demokratiske strukturer. For hvis tillit er noe som på en måte er flytende, så kan man lettere begynne å fortelle historien om at nei, høyesterett, det bare en gjeng med sånn elitefolk som egentlig har sin egen agenda. Så det er egentlig best hvis jeg bare prøver å rydde litt opp her, så jeg bare erstatte noen av de dommerne med noen jeg kjenner fra før. Så det bare en del av en opprydningsprosess dette. Og altså, pressen, det jo mye korrupsjon der. Herregud, var ikke han ene politiske redaktøren, var ikke han sammen med henne fra Arbeiderpartiet? Hallo, det er vel sykt. Hele pressen er jo korrupt. Så jeg tror det er best at hele, jeg tror jeg bare finansministeren, han har roen på det. Han kan utnevne deg som skal være redaktør. Jeg tror vi heller bare gjør det sånn. Altså, jeg bare prøver å rydde her. Sånn går det an å jobbe med å redusere tillit til pressen, til å redusere tillit til domstolene, og sånn kan man fortsette med politiet, akademia,
Og sånn kan det bli mulig å bare gjøre hele systemet om til noe som passer deg. Og hvis ikke det går fort nok, så er det flott med en ekstern krise. Hvis ikke det finnes en fra før, en flyktningestrøm, eller et klimaproblem, eller en krig, skapet, så vil du få rally around the flag-effekt. Så hvis folk ikke likte deg fra før, så begynner de å stole på deg nå. Fordi det er ikke sikkert at de liker deg, men de vet i hvert fall hvem du er. Så kan du styre videre. Det er en veldig flott måte å skaffe seg kjapp oppslutning på. Living, også veldig populært, billigere enn vold. Og legitimt, mer legitimt enn vold i hvert fall. Jeg spurte en som jobber i New York Times om hvorfor de ikke skrev om hver gang Donald Trump løy. Hvorfor ikke liksom alle løgnene ble avslørt hele tiden. Hun bare dø. Vi kunne ikke fått gjort annet. Det er det ene. Og det andre er at hvis vi hadde gjort det, så hadde han hadde det ikke stått noe annet i avisen. Men da ville det forsterke hans argumentasjon om at det er en heksejakt. Det er noen som er ute etter meg. Fordi at han løy så mye at hvis du skrev om det, så var det du som hørtes drøy ut. Hvis du skjønner. Så det er veldig effektivt. Så hvis du lyger og holder på med det, så kan du også la det som alle andre lyger, og da er det ingenting som heter sannhet lenger. Gratulerer, du vil aldri tape et valg igjen. Populisme er jo noe som det er mange forskjellige definisjoner på. Dessverre. Og det gjør at vi er redd for ting som ikke er farlige, og som er ikke redd for ting som er farlige. Derfor skal jeg bruke litt tid på det. Populisme er jo noe som blir brukt som våpen, ikke bare overfor meningsmotstandere eller mellom land, men også internt i land for å skape oppslutning og polarisering. Og populisme brukes aktivt som våpen. Og det, i den norske debatten så er det gjerne sånn at hvis du går tom for argumenter, så kaller du motstanderen populist. Det har dere hørt. Jeg har en favoritt politisk kvarter-episode med representant for Rødt og en representant for Høyre, der begge kaller hverandre populist, og ord betyr helt forskjellige ting. Men det, altså populisme kom jo egentlig fra borgerrettsbevegelsen i USA, The Populist Movement, som på 1800-tallet kjempet for stemmerett til flere og bred valgdeltakelse og sånn. Det var jo en demokratisk bevegelse. Det var jo ikke antidemokratisk populisme. Det handler jo om deltakelse og åpne det politiske rommet for flere. Populisme kan være overbudspolitikk, altså love mer i valgkampen enn det du kan holde. Men det er jo ikke antidemokratisk. Det er harry, det er det. Men det er jo ikke antidemokratisk. Det er bare skittent spill. Det som er antidemokratisk populisme, er den populismen som setter folk opp mot hverandre med vilje, med det formål å få folk til slutt å stole på hverandre. Og styrke den egen oppslutning. Det er antidemokratisk populisme. Den populismen finnes på høyresiden, den finnes på venstresiden, og den finnes i midten. Så det er et virkemiddel uten ideologisk tilhørighet. Et virkemiddel som kan bli brukt av alle. Derfor det er så utbredt og effektivt. Og grunnen til at det er effektivt er at det skaper polarisering. Polarisering er ikke vanlig uenighet. Polarisering er når det finnes minnet din avis, minnet ditt leksikon, minnet din virkelighet, minnet din krig. Og da er det veldig vanskelig å opprettholde et demokrati. Hvis man får til polarisering, så får man det svekket tillit. Da blir man sårbare, da får man svekket sannhet, og da får man en styrke leder. Det er derfor populisme blir brukt som våpen. Den aller mest effektive måten å bygge ned demokratiet på er gjennom lov og erstatte lover med en struktur som en virkemiddel for at du skal beholde makten og slippe å gå. Og så skal jeg bare sjekke klokka. Hvor mye klokka? Jeg har god tid. Herlig. Ok, så dette her er litt viktig å ha med seg, fordi at det er mye enklere å ødelegge demokratier der politikerne eller systemet ikke svarer til folks forventninger av det vil si å styre et land. Her er mitt forsøk på å visualisere korrupsjon. Her er et bilde fra matutdelingen på Grønland. Her er et bilde av klimastreiken, ungdommens klimastreik. De synes at det går litt for sent. Dette her er ikke et bilde jeg har laget selv, det skal jeg bare si. Men i fjor så var det
veldig høy strømpris, eller tidligere år. Og det var en politisk situasjon i Norge som gjorde at noen syntes det var løye å lage det bildet på internett. Og det går an å skjønne det. Men grunnen til at det var sånn, var jo fordi det var noe som var utenfor norsk styring. Og vi i Norge, vi jo vant med at problemer skal løses. Og hvis de ikke løses, så tror vi at det ikke løses med vilje. Vi tror at det sånn at hvis det et problem som ikke blir gjort noe med, for eksempel nå i krigen på Gaza, så har dere sett ganske mange sånne bilder og deling på internett, og folk som sier, det var et innlegg i Aftenposten for helgen, som var en, dere gjør ingenting, det så stille. Det jo ikke krig på Gaza, på grunn av at Stortinget gjør eller ikke gjør ting. Men den maktesløsheten er ganske vanskelig å ta inn i seg, for vi er vant til at politikken kan fikse alt. Men hvis demokratiet ikke løser de tingene vi forventer at det skal løse, eller hvis ikke politikerne klarer å forklare hvorfor de ikke løser seg med en gang, eller hvilke virkemidler som blir brukt for å prøve å løse dem, for å prøve å løse fattigdomsproblemet, for å prøve å løse klimaproblemet, og for å løse strømkrisen eller krig eller hva som helst, så kan folk begynne å se seg om etter et annet styresett. Problemet med det er at det er jo ikke et annet styresett enn demokrati som vil løse et eneste klimaproblem, et eneste korrupsjonsproblem, et eneste fattigdomsproblem, eller stoppe en eneste krig. Men jeg sier bare at det er en risiko. Dette her vet vi enda ikke konsekvensen av. Vi vet enda ikke konsekvensen av at ting ikke får konsekvenser. Tilliten går ned i Norge, men vi vet ikke hvor mye, og vi vet ikke hvor lenge. Det er sikkerhetspolitisk risikosport. Ok, er det vårt problem at andre land går tilbake igjen på demokratiske indekser? Tidligere i morges, før jeg begynte å snakke, så viste jeg en film av Jens Stoltenberg. Og det var egentlig bare et svar på et spørsmål han fikk ifra en journalist. Hvorfor skal vi fortsette å betale for denne krigen som ikke er en løsning? Og det han sa da, er at det handler om vår sikkerhet. Og demokratisk tilbakegang handler om vår sikkerhet. Jo færre demokrati det finnes i verden, jo farligere er det å være demokrati. Fordi at autokratier prøver å destabilisere oss hver dag. Vi har en nabo som hver eneste dag prøver å destabilisere oss. Det har vi enda ikke klart å ta inn i oss. Vi har en nabo som misbruker uenigheten vår. Det har vi heller ikke klart å ta inn i oss. All positivt engasjement i Norge kan misbrukes. All folkebevegelser kan misbrukes. Det er vanskelig å ta inn i seg. Så, og det handler om vår sikkerhet. Det handler om vår velferd, som jeg prøvde å illustrere her. Det handler om vårt mangfold. Fordi at hvis menneskerettigheter kan relativiseres opp mot økonomisk vekst i Kina, så kan de egentlig relativiseres opp mot økonomisk vekst anywhere. Det finnes jo ikke ukrainske menneskerettigheter eller norske menneskerettigheter, eller internasjonal lov for krig i Gaza eller i Norge. Det er jo våre felles regler, og de reglene, det er de som legger grunnlaget for vår sikkerhet og vår pensjon og vår handel. Fordi handelsregler og menneskerettigheter, det er to sider av samme sak. Så hvis man ikke bryr seg om demokrati eller menneskerettigheter eller sånn, så går det an å bry seg om penger. Fordi det er to sider av samme sak. Og så er det jo sånn da, at det er faktisk vedtatt at demokrati ute er i norske interesser i utenrikspolitikken. Så det der norske interesser i utenrikspolitikken, det er jo så utslitt at det betyr jo ingenting. Det er jo litt sånn ketchup. Men det er definert i en flott stortingsmelding som du kan gå inn og kikke på. Og der står det at demokrati ute også er norske interesser. Og det går an, der er stemmer i Norge som sier at det skal vi ikke gjøre. Med et lite land, vi skal ikke drive og irritere på noen andre, det koster mye. Ja, det koster mye. Det koster å stå for noe. Men vi har vedtatt at vi skal stå for noe. Fordi
Når, sist det var oppe, da sa jeg på Stortinget, altså i gamle dager, pre-2 og før krigen og alt dette, så var jeg så lei av den drøsen da, så jeg tog det opp til votering i Stortinget om hva norske interesser skulle være. For hvis man uenig i at det å kjempe for demokrati ute våre interesser, så ville jeg at de skulle stemme imot. Det var det ingen som gjorde. Men fra tid til annen så kan man lese det i, på kronikkplass sånn i den offentlige debatten i Norge, at det, nei, skal vi gjøre noe? Vi trenger jo ikke det. Det mye mer behagelig å bare sidde og holde kjeft og la ting dure og gå. Men vi har vedtatt at vi skal jobbe for demokrati ute. Så valgpåvirkning er jo noe som er veldig populært. Neste år så skal nesten halvparten av verdens befolkning delta i valg på en eller annen måte. Valgpåvirkning selges jo i dag på det åpne marked. Det et israelsk selskap som skrøyde av at de påvirker 19 valg. Ikke som liksom, en advarsel, men som reklame for deres virksomhet. Det er jo helt legitim virksomhet nesten. Det blir i hvert fall ikke stoppet. Men valgpåvirkning, det skjer jo ikke sånn som det gjorde i gamle dager. Det er jo ikke sånn at det er masse stemmer oppe i en boks som blir borte og sånn. Det skjer jo det også. Men det skjer på litt mer finurlig vis. Det skjer gjennom polarisering, eller det å nøre opp under debatter, eller skape motsetninger utenfra. Og det skjer absolutt hele tiden. Nå er det rett rundt hjørnet en undersøkelse fra FFI om hvorvidt Norge har blitt forsøkt påvirket i forrige valg. Skulle overraske meg hvis vi ikke har blitt det. Og det er jo gjennom den valgpåvirkningen at man også kan oppnå og svekke oppslutningen om demokrati som styrer seg hjemme. Eller i det landet man prøver å påvirke valget. Og det er derfor tilliten også blir brukt som våpen i ekstern påvirkning. Tillit kan bli brukt som våpen internt for å bli autokrat eller autokratisere det landet du er i, men det kan også brukes mot et annet land. På akkurat samme måte og i akkurat samme oppskrift som du gjør for å bli valgt til autokrat i ditt eget land. Og dette her blir jo ikke bare brukt liksom, ja, for å si det rett ut, fra Russland til Norge, men det blir også brukt om internasjonale institusjoner for å svekke tilliten deres. Hvis FN bare er en tulle institusjon, som bare er en SFO for politikere som synes det er kjekt å reise til New York, så er det jo ingen som trenger bry seg om FN. Og hvis EU bare er en pumpe-pumpe-pumpe-pumpe-pumpe-tulle-greie nede i Brussel der, der folk spiser pomfri og klapper folk hverandre, så er det jo ikke vits i å høre på hva EU sier. Så hvis du klarer å fortelle en historie om at ingen av disse institusjonene som er der for å passe på menneskerettigheter og regler for krig, så er det ikke vits i å høre på de heller. Og da blir utenrikspolitikk innenrikspolitikk, og da kan du befeste din egen posisjon og fortsette som før. Ok, det høres jo veldig mørkt ut dette. Hvem sitt ansvar er det? Grunnen til at jeg har bildet av EU der, er fordi at EU har tatt det ansvaret. Det står i EUs lover at de skal påse at landene som er medlem overholder rettsstatsprinsipper og overholder demokratiske prinsipper. Og Ursula von der Meyen, hun har sagt at hvis rettsstaten er ødelagt i ett land, så er den ødelagt i alle land. Ok. Det betyr jo at det påligger EU å sørge for at rettsstaten er funksjonell i alle land. Da er det jo veldig flaks for EU at PiS-partiet i Polen ikke vant valget. Men grunnen til at de ikke gjorde det, var fordi at EU våkna. PiS-partiet i Polen har jo bygd strategisk ned de demokratiske strukturene i Polen siden 2015, når de vant valget første gang. Det har vært et veldig merkelig skue. For det har vært Polen som har bestemt hva EU skal gjøre, og ikke omvendt hele tiden. Helt frem til romhjulene i fjor. EU sendte brev, Polen svarte, EU sa vi er bekymret, Polen sa det ikke med, vi fortsetter. Og det der eksempelet med finansministeren som utpeger redaktører, det er jo et ekte eksempel fra Polen. Det er jo det som var situasjonen mens PiS-partiet regjerte der.
Og det jo ikke lenge siden. Og EU stod jo i fare for å finansiere den tredje valgseieren til PiS-partiet. Men heldigvis så klarte de å finne et virkemiddel. De frøs pengene, altså frøs overføringene, og knyttet det opp til rettsstatsprinsipper. Det lureste EU noensinne har gjort. Og det gjorde at hvis de ikke hadde gjort det, så hadde de finansiert valgseieren til et parti med helt klare autokratiske tendenser. Så hvem sitt ansvar er det? Jeg sier ikke det, at det er EU sitt ansvar bare på gøy, men jeg sier det fordi de har sagt det selv. Så det er EU sitt ansvar å sørge for at landene som er medlem der overholder rettsstatsprinsipper og demokratiske prinsipper. Og så er det oss selv. Det er ingen andre som kommer til å gjøre den jobben for oss. Det er oss 13%. Det er bare vi som kan stå opp for demokratiet. Ok, kan det reddes? Det høres jo ikke sånn ut. Ingen ungdommer i Norge kan noe om demokrati, og med mindretall, og som hun sminkedame sa på NRK til meg siste uka, jeg synes det bare blir verre og verre. Er det ikke krig den ene stedet, så er det krig den andre stedet. Er det ikke pandemi, så kommer det ikke bussen. Jeg vet ikke, det blir bare verre og verre. Og det er jo helt riktig, det blir bare verre og verre, liksom. Men det som er håpet, er at i fjor så er det aldri blitt talt så mange folk som demonstrerte for demokrati som styresett. Så håpet ligger i folk. De vil ikke styres av autokrater. De vil ha en funksjonell rettsstat. De vil ha en fri presse. De vil leve i et fritt land. Så det er det som er avslutningen. Tusen takk for meg.